Dette er Caroline. Nå befinner vi oss fortsatt i Jamaica, men vi har kjørt litt videre fra Kingston og seilt til et sted som er Black River, eller ved Black River, som er en 4 mil, 33 kilometer lang elv, hvor det er masse alligator. Det er kjent for at de kjører alligator-safari der. Jeg, Jakob og Nora, har tenkt å dra dit nå for å sjekke ut om vi finner alligator, for vi hadde jo ikke så mye hell i den forrige vloggen, hvis dere har sett den. Men håper vi å få litt mer hell her da, siden det er til og med kjent for at det skal være masse alligator der. Så skal vi seile til vestenden på Jamaica litt senere i dag, men det er veldig mye vind. Jeg tror det er sånn 30 knop. Ja. I alle dager, det sitter jo helt fast i ankeret. Nå blåser det godt. La oss gå på alligatorjakt. Her er det faktisk safari. Se hvor høy de båten er. Se på hvor. Det er baka det, men det var det. Hvis den bare gjør sånn, halla, da ble jeg jævlig. Oh, hello guys, welcome to Black River. Today we're gonna hunt some alligators. Find them, not eat them. I hope they don't eat me. Ja, det er stokk. Kjør tilbake da. Kjør tilbake. Vi har med oss Nora. Det er fordi jeg har det med Nora. Ja. Den store alligatoren kommer, du bare lemper der. Det heter Black River, fordi den er svart, tydeligvis da. Den er jo ganske mørk å gjøre med, men den er jo ikke helt svart. Jeg skjønner poenget. Det er vel enda et vak. Det her også blir en fail, da blir jeg så lei meg at jeg gidder ikke. Kanskje? Nei. Jeg har i hvert fall hørt at det er krokodiller som spiser mennesker, og alligatorer spiser ikke mennesker. Som oftest da. Ingen bra bevegelse nå, Nora. Vi gir parkuren her. Tenk om det er en alligator som prøver å spise. Hei. Det er en alligator. Å, fy faen. Det er ikke fuglen i rett fart. Det er en ful og en alligator. Herregud, løp fuglen. Løp fuglen. Å, på han da. Fy faen, vi klarte det. Hvor er øya hans? Der da. Å, fy ja. Æsj, nå skal vi knærme. Han ser ut som en dinosaur. For ingen spiser nå, sorry. Og vi er nærme, altså. Herregud, jeg bare ser på meg at nå kommer det bare... Ja, bare... Ikke se den i øya. Nei, vi er det mange ganger. Nå ble jeg liksom, jeg må finne flere. Du kan ikke vite at det finnes det her. Jo, sa du ikke det? Av vannen? 3 meter lange alligator. Nei, på safari. Ekte safari. Og vi blir ikke spist den da. Ja da. Det er Nora som kaller det her en flamingo. Hjertet mitt. Pumper på. Det er veldig kult her da. For der bor spiralis. Jeg tenkte å komme hit. You're not afraid of the alligators? No. They're friendly? Not afraid. Cool. Thank you. Er det en alligator eller er det et blad? Det er tre der da. Spesielt. Nå møtte vi i hvert fall en mann som drev å fange reker. Han sa at det var mange oppover her. Og at de var redde for den lyden på båten hans. Men på vår båt så ville de komme ned og fly... Vil du... Ja. De ville komme til vår båt fordi de turistbåtene kaster ut kjøtt. Så de tror kanskje at vi kommer til å gi dem mat. Men vi har bare oss selv som det... Vi gjør Nora da. Det er bra, det er ikke så mye også. Det kommer til å få noe. Drink water! Vi har med noen litt sånn mer pysete her. Pysete, skeptisk, Karo. Skråken her, tror jeg, for å se. Døren, der fikk vi en, men jeg kjørte, så jeg fikk ikke filme han. Det var litt kjipt. Vi er på alligatorrunde nummer 2 nå. Fått med oss Marius og Jenny. Den var sånn! Der er faktisk farlig, da. Du kan svømme i 30 kilometer, nå får du meg unna. Vi kjører den hvis vi ser den bevegelsen. Selfie med en! Alligator. Jeg vil alligator. Ikke skrem dem. Vi kan litt nærmere, da. Litt tidligere, kanskje? Nei. Den blir redd. Nå er den redd, ja. Å, fy, hva sier han? Som dere skjønner, er vi litt redde, da. Her lukter det sumpi. Jenny, ikke ta samme bilder som meg. Ja, der er den. Nei. Glem det. Den var så liten. 2 poeng til meg! 2 til Nora. 2 til Marius. Da har vi kommet oss tilbake til båten fra alligatorjakta. Det kaoset er nå over. Kom oss tilbake selv om det var ekstremt høy og fy. Vi fant jo ganske mange. Jeg vet ikke hvor mange alligatorpoeng det endte opp med at vi hadde vært oss. Her er alligatorpoengene.
smaker på Red Stripe, som er en jamaikansk øl. Malta, som også er en jamaikaøl, og den var sånn non-alkoholik, og den smakte vørterøl, bare søt versjon. Og jeg spiser Oreo i mjølk, mange ekle komboer her. Så jeg lastet opp den forrige alligatorvloggen som skal på godkjenning, siden det er samarbeidsvideo. Og nå driver jeg og redigerer ferdig en godterismaking-video fra helt tilbake fra St. Lucia. Så nå blir det ordnings her. Går snart tom for mobildata på det kortet vi har kjøpt, så jeg må få lastet opp det siste som jeg får til. Herregud, alle sammen. Se på det bare ute her. Kom deg vekk fra meg. Kom deg vekk. Han døde. Snipp, snapp, snus. Så vi hjem til rute. Ha det. Som skal sulte. Nei, som sulten heter jeg. Hold up! Nå er jeg på et sted som heter Negril, som er vest på Jamaica. Vi skal dra fra Jamaica i morgen. Men vi var heldige at sønnen, en av de 100 millioner sønnen til Bob Marley, har konsert her i kveld. Og den skal vi attend. Ikke mist noen nede i don. Silikon, hva er det lukter her nå? Tannbørsten min! Jeg mistet altså hårnål, liten hårnål, og den, hvis den går i kverna, så er den noen ødelag. Åh, nå lukter det ikke så veldig godt. Hva får jeg si sånn? Jakob måtte gjøre dritt jobb. For han er en gentleman. Hallo, og velkommen til Floating Bar. Kanskje ta bort støvsugeren, skjøteledning, tom plass. Veldig lite lyser. Klokka er 10. Vi er på vei fra Jamaica til Cayman Island. Det tar et døgn. Det er motoren dere hører som vi ligger i her. Jeg og Jakob skal på vakt fra 12 til 2, så jeg får 2 timer søvn nå. Nå er klokka 12. Det er som å pine seg selv når man velger å bare sove 2 timer, for det er så vondt å stå opp. Åh, jeg hater det her. Skjøteledning, og la meg demonstrere. Det er rar i den. Knust. Jeg må få slappe av meg litt her. Nå er det ny morgen. Jeg vet ikke hvor godt dere hører meg. Vi har motoren her, som sagt, og autopiloten. Siste døgnet så har bølgene bygget seg opp en del. Det synes ikke så godt på kamera, men det blir jo mer og mer, og mer og mer vind også, så det er godt at vi kommer i land snart, fordi bestemor er i hvert fall ikke glad i store bølger. Jeg synes litt synd på. Og nå er klokka 10, så det er bare 6 timer til. Bare. Så har vi seilt i et døgn nå, og det går greit med meg. I går var det en litt sånn ulykkesdag, kan vi kalle det. Åh, først så mistet jeg den der hårnålen nede i do, og så klarer jeg fankeren med å knuse de der asjetta og koppen og sånn. I tillegg når Jakob skrudde opp doen for å få ut hårnålen, så når han var ferdig med å skru den på igjen, så klarer han selv med å miste bitse ned. Hva er det med lyset her? Den nede igjen, så må han skru den opp igjen. Sannheten må fram. I går var det en bedriden dag. Vi må move det. Target. Vi nærmer oss. Vi hører på lydbok, kunsten å forlise. Vi har hørt på 6 timer, har igjen 4 timer. Litt sånn eventyr. Jeg har lyst til å lage en bok, faktisk. Leseren der selv skal lage meg en bok om eventyr og seiling og reise og sånn. Er det en god idé? Vil du kjøpe en bok av meg? Si ja, så gjør jeg det. Vi så en hai. Shit. Ja, men vi snorker det. Eller må vi? Vet ikke. Tør ikke. Tør jeg? Pasta suger her. Ny trend. I stedet for papp, i stedet for plast. Perfekt. Jeg har spist litt surreis. Var ikke så enkelt å se med en gang? Nei. Men det er jo litt mer sånn hofter her da. Fin reklame, dette er hvordan jeg får følgere. Nei. American School of Basel. Og Jakob skal følge på
håret sitt i morgen. Fine håret. Ny time, ny restaurant. Nå vi på en Hard Rock Copyright musikkafé. Det ikke sånn vi gjør dette. Er det nye puppene dine? Veldig forskjellig plassat. Fy faen, du er svære meloner, altså. Svære bananer. Oi, tror du disse er dyrka her? Nei. Dette er papaya, så da vet de ikke som vet at dette er papaya, vet at dette er papaya. 1,19 LBS. Hva er en LBS? Er det pound? Det var en fin andre kjøring. Nå skal jeg kjøre på motorveien. Zoom! Dette var en stor ost. Knekkebrød med maismjøl og valmufrø. Mør. Til og med norske flagget. Knekkebrød med maismjøl. Nå er det en helt annen dag. Bestemor og bestefar har dratt. Vi er i Kuba, og jeg glemte å filme en avslutning, så jeg får gjøre det nå. Her i Kuba så er det veldig spesielle regler, og det blir veldig vanskelig for meg å laste opp noen video, fordi de bare selger noe kort her, som er veldig tregt internett på, og det er det eneste de har i hele landet, tydeligvis. Den videoen her kommer til å komme mye senere enn alle andre, men da har jeg antageligvis klart masse vlogger som kommer til å komme til de neste dagene. Sa ifra på Instagram når jeg kom til Kuba, men jeg tenker å si ifra her også, fordi alle følger meg på Instagram, men hvis du ikke følger meg på Instagram, så kan du gjøre det. Og det sier jeg takk for at du så på, gjerne abonner hvis du ikke har gjort det. Hvis du har noen spørsmål, kommenter i kommentarfeltet, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!